sitter vi med en FFK-legende som har vunnet 2 seriemesterskap og 2 Norgesmesterskap med FFK. Ja. Det er ingen yngre enn Hans Jakob Jappen Mathisen. Har du lyst til å si noen ord? Om jeg har lyst til å si noe? Det er mye jeg kan si. Men jeg kan jo fortelle liksom når starten som fotballspiller da. Det var i 50 eller 51 som vi skulle liksom bli medlemmer av FFK, for jeg bodde på Trosvik, og der var ikke noe smålag og sånn. Den gangen var veldig dårlig for ungdom og sånn i distriktene. Det var bare Fredrikstad, Selbakk og de store klubbene. Så vi måtte dra til byen da. Men så, de trenet ikke på Fredrikstad stadion, for de fikk jo aldri lov til å gå ut på matta ned på gammel stadion og vaktmester Dalby, så de trenet på Sandkroa-banen, som heter den gangen. Og da når vi kom bort der, det var jeg og Snabbis og Borgen, vi ble jaget hjem igjen. Vi fikk ikke lov, det var ikke plass til vårs. Men vi ga oss ikke da, så vi prøvde gangen etterpå da, og så fikk vi komme hjem da. Så. Eller komme hjem på trening da. Det var liksom en trang førsel for å komme med og spille fotball da. Den gangen var det ikke bare å gå og møte opp da, det var nok av ungdommer og sånn, men det var ikke plass til alle, så noen ble jaget hjem da. Men de skjønte sikkert fort at vi liksom var talenter kanskje da, så det... Og det viser seg ettertid, ja, vi kommer med på FFK ganske snart. Og Snabbis og de kom jo på landslaget med en gang etter 56-57, så var det på landslaget 2 etter året etter å være juniorer. Ja, det var bare sånn tulleskryt da. Ja, hva er ditt beste minne fra de 2 kampene, eller i de 2 kampene mot Ajax i 1960? Ja, det var bortekampen der nede da. Vi ble jo spådd oss nord og ned, at bare venter de kommer til Amsterdam, sa de av ledelsen og sånn, ja, det står inne i boka her. Men vi hadde sånn tro på oss her, liksom, og for min egen del så følte jeg at jeg var i verdens beste form, jeg liksom var ingenting som bed på meg, liksom. Jeg synes jeg mestrer allting. Og det visste jeg liksom under kampen og sånn, så var det 35.000 tilskuere på tribunen, og det levende liksom, og de, jeg ikke rundspilte oss da, vi forsvarte oss veldig godt. Og vi greide å holde nullen der nede, det var jo helt imponerende. Da. Og da følte jeg det var min, kanskje beste kamp i FFK, tror jeg, i og med at det ble jo bare forsvarskamp da, Mosgaard og jeg, vi liksom fikk god kritikk da, men det var ikke noe rart, vi hadde mye å gjøre hele tiden. Så. Og da følte jeg at jeg var liksom utilnærmelig liksom, jeg liksom mestret alt liksom, det var en fin følelse. Og det er et bra eksempel på hvordan du føler deg under en kamp og etterpå da, at du har gjort en god prestasjon og sånt. Det er en av de store øyeblikkene i min karriere da. Mm. Hvordan er det å være den siste gjenlevende seriemesteren i Fredrikstad? Det er rart du spurte om det, liksom når vi avsluttet det med Ajax, så var det liksom det som jeg hadde i hodet. Jeg er jo den siste gjenlevende Ajax-spiller også. Ja. Det er bare meg igjen. Så det er jo litt rart da, og så tenke på at neste gang så er det min tur. Ja. Når jeg er den siste, så er det jeg som må forlate denne verden neste gang da. Mm. Men når du først er inne på det med gjenlevende, så kan vi ta det med Ajax-kampen. Jeg tror jeg bare er eneste gjenlevende spiller som har spilt mot Ajax 2 ganger. Jeg tror det er ingen norske spillere som har slått Ajax.
Nei, Lillestrøm kom nærmere på 70-tallet. De... Og da er jeg den siste av dem som har slått Ajax av norske tidligere. Mm. Ja. Og så for å ta det med... Når jeg spilte mot... Jeg spilte på landslaget, så var vi i Moskva, da, på Lenin stadion. Spilte for 105.000 mennesker. Og da var jo den legendariske Yashin da, i mål. Mm. Og han og jeg spilte på to ganger, og det tror jeg heller ikke noen norsk spillere har gjort. Jeg spilte i Moskva mot Yashin og Metrevelli og hele den gjengen der. Og i 63 så var vi på turné i Russland med FFK, og så spilte vi tre kamper der borte. Vi visste ikke hvem vi spilte mot, og vi tapte de første kampene, og så den siste kampen visste ikke hvem vi skulle spille mot. Så kom vi ned der i Voronezh, som vi, kampen var, så visste jeg at det var russiske landslaget som lå på treningsleier. Og så spilte vi mot det russiske landslaget og tapte bare 1-0. Med Yashin og Metrevelli og dem i morgen. Så jeg spilte mot Yashin to ganger. En gang på landslaget og en gang på klubblaget. Så det var, tror jeg, rekord til ingen i Norge som har gjort. Ja. Men hvordan var det å spille mot Yashin? Ja, han var jo en legendarisk målmann. Han var så enkel, fin målmann, liksom. Ja, akkurat som Asbjørn Hansen i Sparta. Han bare sto der når ballen kom, liksom. Ja. Ja, liksom han visste hvordan han skulle bevege seg i mål og sånn. Men så var det ikke det tempo og sånn som det var, både i ball og skudd og sånn som det er i dag. Så det. Men hvem var forbildet ditt når du vokste opp? Ta den en gang til. Hvem var forbildet ditt, sånn liksom idol eller når du vokste opp? Den du så opp til? Eller hadde ikke noe? Nei, jeg liksom er den type som aldri... Jeg har aldri hatt noen forbilder og sånn, men det som vi tenkte på, vi som var smågutter og juniorgutter og sånn, vi skulle på A-laget. Det var det som var snakkisene. Vi skulle jo spille på FFKs A-lag. Det var det som var målet vårt. Det var ikke sånn... Det var helt selvfølgelig det. Og det viste seg etter det. Jeg tror det 55-laget som vi spilte mot, eller med, da, der tror jeg var absolutt alle har spilt på A-laget til FFK. I sånn, noen bare har innhopp og sånn, men... Veldig mange ble jo faste på A-laget, sånn, så det var det som var målet vårt. Jeg kan ikke si jeg har hatt noen forbilder. Sånn. Jeg er ikke den typen som har noen forbilder, veldig musikk eller noe sånt. Jeg er en enkel mann. Ja. Når tror du Fredrikstad blir seriemester igjen, eller om de blir det noen gang? Ja, hvis vi fortsetter sånn som vi holder på nå, om vi blir seriemester og sånn, det er kanskje langt fram, men at vi kommer til å... Jeg er helt sikker på at vi rykker opp nå, og i og med at vi har fått det styret som vi har nå, med ny trener og sånn, daglig leder, ikke minst, så tror jeg vi er godt rustet til å bli en god eliteserieklubb i fremtiden, og det kan kanskje ende med at vi blir seriemester og kuppmester. Ja. Nå er det mye bra på gang, da. Mm. Det er det. Vi leder vel 11 poenger nå. I toppen. Ja. Første divisjon. Men hva tenker du må til for at Fredrikstad kan igjen dominere norsk fotball? Ja, de må vise det som de viser nå, og legge på litt til, da. For vi må nok ha en spillestall som er litt bedre enn den som er i dag. Men der er vi nå. Vi har en veldig bra spillestall nå.
Og når vi kommer opp i Lisere, så får vi blir det kommer pengene automatisk inn i form av rettigheter og sånn. Ja. Tilskudd som du får bare du kommer opp i Eliteserien da. Og da vi bedre rustet til å få tak i de spillere som vi egentlig trenger da. Mm. For det koster penger, og ikke minst det koster sportslig tilstedeværelse sånn, for de spillere vi skal kjøpe, så vi må som klubb må være veldig attraktive da. Vi kan ikke være en, vi får ikke noen gode spillere som første divisjonsklubb. Vi må opp i Eliteserien da, der blir det populært å komme til Fredrikstad da. Da får vi de spillere som vi trenger da, for å opprettholde det nivå vi vil ha selv i Eliteserien da. Så jeg har god tro på FK nå, vi er veldig på god vei. Så jeg helt sikker på at vi kommer til å etablere oss nå. Ja, vi har en daglig leder, han har erfaring fra start på 08, så han vet hva som må til for å etablere oss. Og det er det som er målet hans nå da. Han sier det at det er ikke å bare liksom ha som mål å rykke opp, vi må etablere oss, det er det som han, vi må ruste oss for, vi må bli mange hakk bedre enn det vi er nå for å fortsette videre. Vi så jo når Fredrikstad gikk opp fra 2002, så gikk jeg opp i 2003, så etterpå, så kanskje gikk litt for fort, for eksempel. Ja, da, jeg er enig i det. Etableres nok. Men jeg tror vi er bedre rustet nå enn vi noen ganger har vært da, så jeg tror det kommer til å gå veldig bra denne gangen. Ja, vi får på det. Men dette spørsmålet, eller vi har kanskje snakket om dette før da, tidligere i dette intervjuet. Men hvem er den beste spilleren du har spilt eller med da? Det er Bjørn Borgen, skolekammeraten min. Ja. Vi gikk på skolen, på Trosse skole sammen. Han er absolutt den beste spilleren som jeg har sett da, og spilt sammen. Når jeg fortalte at vi spilte på Lenin stadion borte i Russland, og han spilte høyre ving, jeg har aldri sett en ving som har blitt lurt så mye, eller bekk som har blitt lurt så mye som ble gjort av Bjørn Borgen på den store Lenin stadion. Han og Bjørn Spydvold er den beste spilleren jeg har inni her, da. Ja. Hvem er den beste spilleren du har spilt mot, da? Ja. Må jeg si Odd Iversen, kanskje? Ja. Vi hadde mye som bataljer, da. Han og jeg. Så han var vanskelig å spille mot. Ja, han var jo, så var det vel 30 mål i en sesong, 1968, tror jeg. Ja. Det var. Hva tror du egentlig var grunnen til at Fredrikstad falt så både drastisk ned på 1970-tallet? Nei, det er nok mange årsaker til det, men jeg tror vi var veldig opphengt i gamle måten. Altså, vi trodde at vi skulle greie oss selv liksom, med det systemet vi alltid har hatt i FFK. I stedet for å liksom, kanskje dra inn litt nytt, da. Både i ledelse og med spiller, stall og sånt. Jeg tror, det er en sånn sammenheng. Jeg tror vi sov litt for lenge, sånn at vi måtte søke hjelp utenifra for å fornye klubben, liksom. Vi liksom holdt på det våres egen filosofi, liksom. Det er noe av årsaken til at vi var sånn jo-jo-klubb, da. Men nå har vi innsett det, og nå har vi masse folk i styresdel som kommer utenifra inn i klubben. Ja, noe jeg har lurt litt mye på er hvordan du fikk kallenavnet ditt i Jappen. Det var ikke fotballen, det var
faren min som satt på meg det navnet da jeg var bare 2-3 år gammel. Vi var jo 5 gutter da, og han som var yngre enn meg, eller eldre enn meg, da, han snakket litt dårlig, sånn litt urent kan si, sånn som sånn. Når han skulle si Hans Jakob, så ble det noe sånn jappende på en måte, altså. Det var sånn navnet kom da, så var faren min som sa jappen. Og det har jeg holdt helt ifra jeg var liten, helt til nå. Mora mi, hun sa jappen til meg. Jeg har aldri hørt henne ha sagt Hans Jakob. Ikke faren min heller. Så det er ikke noe sånn, noe som har kommet etterpå. Med fotball. Hva er ditt beste minne fra tiden din som fotballspiller? Ja, det var nok det, som jeg sa, etter Ajax-kampen der nede. Vi greier å slå Ajax ut av Europacupen. Det er ikke mange lag som har gjort det her i Norge. Bare Fredrikstad og Rosenborg, tror jeg. Hva? Tror du bare Fredrikstad og Rosenborg som har klart å gjøre det? Ja. Men hvordan tror du at Fredrikstad laget i 1960 kunne kommet like langt i dagens Champions League? Nei. Hadde ikke hatt sjans. Vi var nok et hakk dårligere i alt. Både tempo og teknikk og... Så, men det er ikke noe rart at vi var amatører, nå er det jo da jobben med, så hadde vi hatt de samme mulighetene som talenter vi var den gangen, og hatt de treningsmulighetene og trene like mye som de gjør da i dag, flere ganger da, så tror jeg vi hadde vært. Men det vi kunne den gangen, det hadde ikke holdt i dag. Nei. Hvem tenker du er den beste Fredrikstad-spilleren noensinne? Ja, det var det jeg satt inne på, jeg sa, det er Bjørn Spydeborg. Ja. Hvorfor det? Jo, for at jeg har jo sett den spille, og jeg har hatt den som trener. Så jeg har sett han veldig mange, og jeg har lest om historien, så han har jo spilt. Jeg tror jeg har spilt samtlige plasser på landslaget, blant annet, uttatt målmann. Ja. Og det tror jeg ikke er mange som har gjort. Det er vel han og Jørgen Juve, tror jeg. Hva? Det er vel han og Jørgen Juve. Ja, kanskje. Ja. Hva tenker du om at Fredrikstad-stadion ble flyttet, og at gamle stadion ble revet? Det var helt på sin plass. Ja. Det kunne ikke være nede på det gamle hølet der nede. Det lukta piss overalt under tribuner. Og... Nei, det var på tide, og det var lykketreff at vi fikk det tilbudet om å flytte til Verstedal. Ja, men du ville vel ikke... Eller, hva tenker du om at den ble revet da, den gamle stadion? Nei, det var... Nå blir det brukt til noe fornuftig da, når det har blitt boliger. Og... Vi hadde ikke noe utvidelse i og med at vi hadde kirkegården ved siden av, så vi fikk ikke lov til å gjøre noe på den siden da, med tribuner og sånn, så det var veldig begrenset hva vi kunne få til der nede på en gammel stad. Så det var en lykketreff at de kom over på. Og der var jo kona mi da, hun var jo med i styret, og den gangen som ble tatt den beslutningen og kom over til stadion da. Kan du fortelle litt om cupfinalen i 1961, der hvor Fredrikstad slo Haugard 7-0? Ja. Ja, jeg har vel ikke så mye å fortelle, for jeg ble jo bare stående bak der og se på de andre. Ja, det er helt sant. Det er liksom... Og den gangen så var det ikke sånn at... Du var med i spillet fremover, det var liksom midtstreken, over der fikk du ikke lov til å gå, da hvis jeg resten av bys ropte til meg, er det du gjør her? Da sa han, hvis jeg liksom gikk litt lenger opp på banen.
Så det var en helt annen spillestil. Den gangen så var du sentraft, da var du sentraft. Det var din jobb der. Var du bekk, så skulle du være bekk. Det var ikke sånn at jeg fulgte meg opp sånn som det gjør i dag. Så helt annen spillestil i dag enn det var den gangen. Vi spilte sånn trebakksystem. Da var det to bekker, sentraft, indreløper og sidehaffer. Og da var du, det var din plass på banen. Sånn. Men i dag så er det jo helt annet. Spillestil, men du er overalt og... Yes. Tror du at Fredrikstad ville ha et like dominant lag som på 1950- og 60-tallet? Nei. Fordi... Hvorfor? Nei, for at det er veldig... Det er mye vanskeligere og det er... mer konkurranse om plasser og sånt på... Før så kunne vi liksom komme på landslaget fra en liten klubb. Det kan du ikke gjøre i dag. I dag må du være vokst opp i en klubb og hatt gode treningsmuligheter og sånn. Du kunne jo komme på landslaget når du liksom kom fra Nessegutten, som du sa i dag. Men det går ikke i dag. Fra, heter den borte i... Vestfossen hadde jo A-lags, eller landslagsspillere som spilte på Vestfossen. Så det er helt annet krav for å komme på landslaget i dag. Mm. Yes, tusen takk for det intervjuet. Vær så god.